Takk, president. Det er en helt grunnleggende rettighet at alle sammen skal ha lov til å leve frie og selvstendige liv uten tvang og negativ sosial kontroll fra andre. For mange så er det heldigvis en selvfølge, men for alt for mange så er det nærmere en utopi. Negativ sosial kontroll skjer i ulike deler av befolkningen, men dessverre er det sånn at innvandrere er mer utsatt enn andre. Det kan dreie seg om i stor grad kontroll av hvem man kan være venn med, hvem man kan være sammen med på fritiden. Det kan også dreie seg om alvorlig vold. Det kan handle om å bli etterlatt i utlandet mot sin vilje, og det kan handle om begrensninger i retten til å være den man er, for eksempel det å ha en annen legning. President, det er også alt for mange som utsettes også for grov vold fra sine nærmeste, som jeg også nevnt. Det er mange som forteller om at familiens ære eller Gud blir brukt som begrunnelse for å utøve vold. Og det er svært alvorlig, og noe vi må slå hardere ned på enn hva vi gjør i dag. De sakene som Aftenposten har omtalt de siste månedene viser også at det er et stort og utbredt problem. Eller det er et stort problem som også har store mørketall som viser at vi må ta nærmere tak. President, jeg vil si det sånn at kampen mot negativ sosial kontroll det er en av vår tids største likestillingskamper. Og det er bra at det er flere partier her i dag som sier at man er enige at det trengs flere tiltak for å få bukt med denne problemstillingen. Jeg vil si til SV som mener at alle de her forslagene som er i dag i praksis er fulgt opp i andre planer, så stemmer jo ikke det helt med virkeligheten. Det fremmes for eksempel et forslag fra oss i dag om å ha en egen og bedre tilsynsordning for vigslere for å sørge for at man ikke for at man kan begrense tvangsekteskap. Vi foreslår også innstramming i regelverk for familieetablering og at regjeringen skal utrede nærmere for å begrense familievold, som vi også vet at er et problem. Det er også viktig at hele Stortinget også kan stå sammen om å slå ned på den negative sosiale kontrollen som er. Og dette er også en god mulighet for å få fremdrift i det arbeidet som regjeringen også skal ta tak i. Det er veldig fint at man sier at man har lyst til å fortsette å følge opp de planene som ligger der i dag. Utover det har vi foreløpig ikke sett noe særlig krafttak på dette feltet fra regjeringen sin side. Det har riktig nok i forslaget til statsbudsjett for neste år kommet noen forslag til opptropping av minoritetsrådgivere. Det er selvsagt veldig bra, men vi skulle ha sett en mye sterkere opptropping på dette feltet enn hva vi har sett at regjeringen har levert hittil. En god start hadde vært å stemme for de forslagene som Høyre også FRP ser jeg innstillingen delvis stemmer for her i dag, men det lar stortingsflertallet være å gjøre.